Når de skal lage en mal selv, så åpner de bare dokumentet på vanlig måte. Men vi lagrer det. Som WordMod, og det er fileutvidelse.x i rullegardinmenyen der. Da blir den helt lagret som mal. Vi kan legge til overskrift, for eksempel rapport. Vi kan også legge til topp- og bunntekst. Det kan også gjøre i vanlig dokument. Jeg velger den med tre for lettest redigering. Det er flere valg her da, under topptekst på venstre sida. Måte å sette inn topptekst og bunntekst på, enten kan de dobbeltklikke øverst og nederst i arket, eller sette inn på topptekst. Du vil sikkert ha sidetall også, og da når du først er inn på topptekst og bunntekst, så er sidetall helt til venstre der. Her også har du flere valg. Vi kan også sette inn et datofelt som oppdateres automatisk. Da går vi på sett inn dato og klokkeslett. Velg den formateringen du vil ha, og som jeg visste mye tidligere om du vil oppdatere automatisk. Og det som står i topptekst og bunntekst, det vil bli med på alle sidene hvis det her går over flere sider. Når du skal åpne malen igjen, og hvis du ikke passer på hvor den lagres, så lagres den i dokumenter og egendefinerte Office-maler. Hvis du bare dobbelttrykker på den, så åpnes den som et vanlig dokument, og du kommer ikke til å ødelegge den malen på noen som helst måte. Og hvis du vil åpne selve malen, så må du høyreklikk og åpne. Da står det navnet på din mal, og da fortsetter du å redigere selve malen.